her til, da? Nå er konkurransen begynt! Kom igjen, da! Kom igjen! Kom igjen! Der, Anniken! Midt under steinen. Midt under steinen, der, ja. Løfter hun opp. Kom igjen. Kom igjen. Ja, lett! Og henda over steinen, henda over steinen. Der, ja, bra! Skyter du hofta fram, hofta fram. Kjør hofta fram. Kom igjen nå. Kom igjen nå! Ikke nøl, bare gjør det. Ja, da, bra! Der, ja. Opp, opp, opp! Legg bak, legg! Der, ja! Legg bak! Kom igjen! Få henda bak. Henda! Ikke skifte! Jo, skifte! Morten, hjelp meg! Ditt ned, ditt ned, ditt ned! Ja!